Nå er varehusene våre fulle av julegaver til både store og små. Som et radiostyrt helikopter med innebygd gyro til kun 99 kroner. Eller fine og praktiske ovnsformer av høy kvalitet fra OBH Nordica fra 99 kroner. Våre gavekort passer til alle. Kjøp det i varehuset eller på jula.no og få det tilsendt elektronisk. Velkommen til jula. Julegaver for hjemmefiksere til proffe.